Evet, bu justiydi. Ya bak, peki de tüs. Evan. Ha? Ya bak, ya bak, for iki de tüs. Adı neydi? Bitch. Evet, Tam be diyor abi. Tuat. Agas sinting el Bitch. Eller jeg kan henne opp i taket også. No, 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 no. Okay, Okay. he just moved. I don't like when you say that. Fuck. Hæ? Hvordan klarer du ikke å finne meg? Du er så Ser du meg? jævlig dum. Ser du meg? Ok, jeg kan si det. Jeg er nær den gule bilen. Eller er det bare så hele tiden? Jeg vet det. Men det kom ikke noe opp sånn at du er i nærheten her. Jeg vet Så jeg så det bare etter huset sist, men du har jo forsvunnet for lengst herfra. Ok, jeg kan si hvor det er. Se på ølgen og bagen rett foran meg. Bye bye. No, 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 no. You bitch. And you fucking retard. Matteo, hvorfor er du level 3, oh my god? Jeg er ikke, bare vent, det er bare en glitch. Oh my god, level 3, hva? No, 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 no. Level 3 som har en gullvåpen. Ja. Even, senjata. Ja, vi senjata, men. Åh, kan du være så snill? Hvor er du? Kan du bestemme hvilken main du skal gå? Jeg mener med alle. Nei, det gjør du ikke! Gå hit! Det gjør jeg vel! Nei, gå hit! Jo, jeg gå hit! Du gjør... Du mener ikke en drit. Velg en main som du mener. Nei, du velger ikke alle, hold kjeft! Den som får kill seg, da! Det er bare... Harry, du blir the main 50 game. Du vil ikke kjøpe en game på en shot queen. Bitch! Even! Kan du slutte å ta killene mine? Det er så lukt. Rydde ta killene mine! Ja, det gjetter jo å drepe på revenge. Så kommer du bare... Nei, vet du, den er min kill. Fuck deg. Jævla dritt. Gå dø en høl. Jeg brukte ulti min på å overleve. Jeg vet du. Jeg må øve med andre plass, vet du. Jeg er jo main med de, så. Hva er kjeft? Jeg vet du. Hei. Nei, gå dø. Look, all brothers don't know how to shoot guns, you racist motherfucker. Bare prøv å treffe en dumme kvinne opp, du. Du fikk det, fuck. Jeg bare sa, jeg skal vi må alltid stå der, bare prøv å få den fuck som er kvinne borte, så fikk han altså. Å, pass deg. HÄÄÄ! EVEN! HJELP! Gå litt! Nei! Gå litt! Nei! Ja... EVEN! HALLÅ! Du har ikke kills! Jeg bare skyter vilt. Ja, du stiller kills, vi vil ikke spille med meg. Nei! HÄÄÄ! HÄÄÄ! RUNNY!
Ja! Akkurat det jeg trodde! Bitch! Hvem får prøve ikke? Me. Ja, se på min look over den kjøpte. Yeah! Hæ? Det er best in the game, faen. Pussy. Hello, my bro. Hæ? Bitch! Look at that this shit. Look at this shit. Look at this shit. Ja vel, hva skal vi ha for? Why have we come to Lua? Have you located the next fragment? Cephalon Suda, you brought us here. Recalibrating. Oh yes, you are correct. Oh, bitch! Og... Oh, Gud. Matteo? Oh. Har du sett reklamer, Ark? Hva? Du, Matteo, hvorfor er vi i sumpen? What the fuck? Hey. Det er det styggeste jeg har sett i mitt liv. Hva gjør du? Jan Inge, why? No, I don't wanna fuck you anymore. Jeg håper du glemte å skru på pil, ja. Hæ, hvordan gjør man det? Au, no. For the crew. Jace. Jace. Jeg bare spåner. Jeg ser en feil. Jeg ser en feil kvinne på bakken. Hun mobler. Hyttesteiter. Faen! Jeg er homo! Ah! Det er slange! Hæ? Hvor spåner du? Vest! Du kan løpe fortere enn slange, bare støtte. Ok. Går det bra? Hva faen? Hvor spånet du? Kan du ikke bare spåne South Zone en plass? Au! Hevn at du slo meg i besvimis da. Faen, jeg håper ikke du teabagger meg, altså. Selvfølgelig ikke. Jeg skal samle steiner til å besvime deg flere ganger. Nei! Fuck off! Skal holde deg i sovende... Da er du teamet! Jeg skal ikke knulle deg. Du er så jævla feit. Jeg bruker ikke knulle feite jenter enda. Tuller. Oi. Nei. Jeg mener han ikke. Slutt. Oi, Srik! You can run, but you can't hide, bitch! Buckle up, bitch! Aww, bitch. Jeg er så tung, jeg er ikke så feit da! Du er det. Bitch! Sanne, vil at Overt skal bli ferdig fort. Gå på hvilemodus og kom tilbake om en halvtime. Mathieu, jeg snakker hjemme. Men herregud, du orker ingen tip, og jeg gjør det, så får du spilt med oss, han. Herregud! Gå og fingre deg selv imens! Å faen. Også en bilder. Nei! Altså, jeg er et område, og jeg defender den nå. Det er faen mitt... Tom, Mathieu, hvor er du? Se, det er faen mitt område. Du er så jævlig til hell, fy faen! Du er faen hell! Du dør! Ok, hvem skal jeg prøve? Jeg må huske her. Du fikk... Sverger, fy faen jeg. Nå skal du høre på meg, Christian. Fy faen hele det. Jeg har invitert deg, ok? Så du skal faen til å lykke på før jeg tar den jævla hånda di, eller kontrollen din, opp i rasshølet ditt. Om du ikke joiner den jævla gruppa. Fy faen! Hva var det du sa på den stasjonen din da? Hva da? Join me! Ååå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 å.
Kräfta är jävla dejlig, du vet det? Kräfta är så digg. Asch. Ja, asch. Join gruppa. Nej, join min. Join min. Varför ska jag join min? För det jag spelar och jag får... Jalla fy fan vet. Dark Souls, bror min, man, jag ska sticka snart, men jag kan titta Dark Souls. Ja, och dra min gruppa, ha det. Jag ska dra snart. Join min gruppa. Nej, du joinar min. Join min. Join me! Okej, hör nu, jag joinar min om 2 timmar, okej? Okay? 2 timmar för jag ska sticka efter matchen och köpa verktyg. Du kommer tillbaka om 2 timmar? Ja, och så är jag tillbaka om 2 timmar, eller 1 timme. Man, vi spelade igår, jag spelade Dark Souls igår! Du spelade med dig en dag. Om fy fan. Det är som att jag, det är som att jag ska spela med mig själv, bara en värre version. Bara en värre version. Själv. Om fy fan, det, jag ska sticka... Jag ska spela en match Overwatch och så sticker jag! Ja, men jag ska spela Dark Souls. Ja, men jag ska sticka! Jag har inte tid till Dark Souls! Alltså du, jag, du övrig konst, men du vet att jag pratar konstigt, men du bara nej! Ja, du kör inte Dark Souls. Jag gör inte Dark Souls! Jo. Du, boss, du, bossen är i mig fan autisme! Det hjälper med bossen nu för dig. Autisme! Hä? Åh, fy fan, Kristian. Åh, fan, jag får ebola, fan nu. Vad var med? Åh, fy fan. Jag ska sticka, jag måste... Man, jag måste få verktyg, man! Ja, efter det så är det bra. Ja, efter det så är det bra. Så läraren min tror att jag är fattig unge nu. Kom in här, de får köpa verktyg. Ja, efter det när jag kommer tillbaka, så kan jag ge. När jag kommer tillbaka så köper jag verktyg. Okay, när jag kommer tillbaka så kommer jag, okej? Okay? Deal? Ha det. Ha det, jag älskar dig, man. Åh, oh, fy fan. Vilken jävla var det? Ja, en kiss. Kristian han bara, fan Joy Jar då, som okej. Hey guys, it's Nicole. Hey guys, it is Little Game again. This today's video, we're gonna fuck some up in the asshole. We look at the end, Brandon right here. But yes, today we're gonna... Can I go with you, Matthew? Nej! Okej. Okay. Oh, men slut se på sluta se på barn-TV. Ey. Ey, inte boy med det. Låt mig gå. Boy. Inte oh shit. Matteo? Ja. Du suger. Nej. Du suger ärlig. Nej, Matteo ärlig. Jag lever, jag lever, jag kommer, jag backar oss ärligt, du har 5 sekunder, jag backar oss. Du har feil klasse, men du vel. Matteo, 5 sekunder, 5 sekunder, 4, 3, 2, 1. Vi må finne Dima! 1! Nei! Å, du var heldig. Å, jeg skal få disse skille. Nei, den var jeg, jeg skal få disse skille. Fuck. Nei, jeg fikk det! Hæ? Nei, jeg fikk det! Nei, jeg fikk det! Nei, du, jeg fikk ingen engine! Nei, jeg fikk det fara! Nei, fuck det! Sju meg! Bitch! Ja, ja, prøv å leke deg nå, se på han! Se på meg! Se på meg! Minecraft verifiserer! Nei, må meg ikke nå! Ey! No! Åh, oh, faen, hva er det? No. Hva er det? Funny moment må ha part 2. No. Laster det mikrofonen på Mac-et min. No. Jeggeste skinn han har sett i mitt liv. Åh, gutta, nå er Minecraft her igjen. Nå er Minecraft på PC-en min. Hahahaha.
Men vad är det? Jag menar så seriöst, du har kräft. Men jag lattar den. Soldier, I'm behind you, nigga. Jävla dum jävel. Kikita, åh legita, enda så dritling att spela Minecraft, fyfan. Åh, har du käft på mig? Det är shit. No, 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 no. Play of the game, or shit. Vad fan? Michael, är det program som lastar på nettsidan? Är du säker på att du öppnar den här? Öppna. No, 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 jag är ganska sick. No, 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 no. No, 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 no. What? No, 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 no. Olle, jeg må drikke her. Ikke noe voldtekt. Ikke noe voldtekt. Oh. Hallo? Hallo? Beveg deg, din gærning! Hallo? Hallo? Ja! Jeg skal klippe plenen og konsert bakken. Hva til, hva faen? Og du, du står... Mathieu, du... Åh, minus én? Åh, oh, det er veldig nær, heldigvis. Hvor da en? Åh, der ja. Hva faen har du kjøpt nå, mamma? Pussy juice. Takk for meg. Du spiser jo! Nei. Åh, vent! Jo! Nei. Det er ikke meg! Dårlig unnskyldning, det er ikke meg. Det er ikke meg. Det er det, mamma. Vi hører at du spiser til meg. Nei, herregud. Nå, det er ikke meg. Det er, mamma, hold kjøtt. Hvem er det da? Jævla chips. Nå på meg, jo. Det er deg, du hører, de var... Det er ikke meg, jo. Det er ikke meg, jeg ser ut. Mamma, hold kjøtt. Det er Matteo, det er Matteo, ok, det er Matteo. Jeg snakker tid, og så er det mamma som går... Matteo, nei. Det er mamma bare da. Du har et... Det er bare mamma og sier... Det er ikke meg. Suka blett. Det er ikke meg, jo. Mamma, det er deg, hold kjøtt. Ja, ma. Åh, vent, åh, kjeft. Det er ikke meg. Åh, vent. Åh, kjeft. Ja. Det er deg. Hvorfor ser du kjeft? Det er ikke meg. Jo, det er deg. Nei. Jo. Nei. Du er homo. Nei. Jo, åh, fy faen. Ok, du tar den der i havna, så tar jeg den på siden. Åh, vent, slutt å spise kjeks eller hva du spiser. Det er ikke meg, ja. Nå, vent, hold kjeft, men det er ikke meg, jeg, ja. Det er ikke meg. Da, må vent, slutt, men ikke... Kjør! Men hva skjer, jo? Det er ikke meg, det er ikke meg, men den som spiser det der, er veldig godt. Åh, jeg har ikke... Hva, må vent? Hva spiser du? Jeg vet ikke, men jeg tror han som spiser er chips. Som Pringles. Men det er ikke meg da. Det er dem, men da har du kjeft din jævla homo. Det er ikke meg. Du, din jævla jøding som er halvt kristen. Du spiser fucking chips. Jeg har muslim og halv jøde, så ikke du. Ikke i forrige video så sa du både jøde og kristen. Men det er ikke meg da. Moment, hold kjeft. Nei, det er ikke meg. Du hører det dårlig ut. Moment, vi hører at du spiser. Skal du... Suspicious. Skal du porter sånn hele dagen? Skal du ikke? Er det godt? Ja, hvordan er det? Så du sier... Fuck you. Jeg sa vann er digg. Jeg drakk vann. Jeg spiser det ikke.
altså, den som spiser, hører så jævlig god, jeg kan lukke. Og det. Hva er det jævlig dritt? Shit, men det er jo løgn dine! Hva er det sitt finger? Jeg gjetter det der fingeren spilt på Afrika. Det er fint. Hva faen? Hva? Hører du kjempe deg, hører du det? Faen! Hva er det mine banker deg snart? Se, vi hører det! Vi hører det! Du banker meg, hva faen? Ja, mamma? Ok, jeg skal holde kjeft. Faen. Been sucking that dick too much, man. My throat is empty. Hæ? Hva? Faen. Du tok med kontrollen og headsetet til kjøkkenet. Jeg tror det ser ut som mitt, ey! Bare, så bare hente det, fuck deg, ja. Å, oh, fy faen, en syltøgger! Å, oh, hei! Å, oh, faen, hvor god jeg skal ta mer, jeg! Men jeg skal ta en til, jeg, faen. Bare jævlig god sykler, ja. Å! Oh, jævlig salt, jo, men jævlig deg! Hva galt med deg? Ah! Ikke ting, jeg syr ikke for lenge. Faen sånn syre, da. Faen. Det er jævlig ekkelt. Bebsi! Åh, jævlig! Hei, Matteo. Hva? Do you know what time it is? Åh, nei. Jeg mener så særlig slutt. Jeg vil ikke høre at du spiser fucking chips. Det er jævlig irriterende å høre på deg. Det er for meg, jo. Jeg bryr meg ikke om den. Takk for meg. Bare ta den og trene så ordentlig. Å, fy faen. Hånd! Jeg vil ikke gjøre det jævla kreftelyden dine! Åh... Det er ganske sexy. Det var da, shit. Pass into the iris! Åh, fy faen, altså. Hånd! Hva er det du driver med? Det er ikke meg! Men hvem ser faen på den dritte? Det var ikke meg og Tom, de vil jo faktisk spille faktisk geta. Jeg skal over, sånn så greier han. Jeg hørte ikke før nå. Nå er det! Matteo, selvmord! Matteo! Det er ikke meg, men jeg tror at det er Treesom. Jeg tror det er Treesom. Det er Treesom? Det er Treesom. Ikke Treesom, det var Treesom. Tre fikker, en mann, to jenter. Ey! Ey, jo. Det går mor av din, vet du. Det går mor av din, vet du. No. Oh, shit. Bare, no, no, no. Gå og holde kjeft med den jævla latteren din, det er så jævla kult å høre på. Altså, det er ikke meg da som gjør det da. Altså, det er liksom, hvem som er porno? Hvem som er porno? Ingen av oss, jeg driver og fucking kjører jævla bil. Ja, Matteo... Jeg bare glad for den er av, for jeg orker ikke høre jævla. Matteo, hvis du tar selvmord, har du tatt selvmord, Matteo? Har du prøvd å tatt selvmord? Det er bare å spørre deg. Even? Even? Ja, jeg har gjort det nå. What?! Hvem er det som ser meg? Det er ikke meg! Spawn to be free. Ok, det er ikke meg da.
Men det er ikke meg i Sverige, men jeg tror at det er en stepsister og en kjæreste og dame til kjæresten, bare ikke sant, som begge, så det er to jenter som sitter hverandre. Jeg tror, jeg vet ikke, jeg bare gjetter noe, jeg bare tror. Moment. Og så tror jeg kjæresten er i bakgrunnen, som mannen, og bare ser på de to, og runker. Jeg bare gjetter, det er ikke meg, jeg bare gjetter. Moment, hvordan får du ikke straff at han runker? Hvordan? Moment. Jeg gjetter at han runker med en gang. Moment! Ja? Hvordan vet ikke moren din at du ser på porno nå? Når du har det så jævlig høyt, og det er deg! Matteo, kan du ærlig slå? Det er ikke meg! Moment, det er du! Du spiller fucking Overwatch, du er ikke en dritt! Jeg spiller Overwatch, snakker du? Ja, hva gjør du da? Bare står der og ser på og tøyser, bare vinker til deg. Fy faen. Matteo, har du klart å få taken i den? Det fikk du en gjett. Ja! Se for de andre to, de er det på to. Nei, ikke noe anime, please! Tomt. Jeg tror det var det. Har du hørt om... Mamma, har du sett på High School Dexter ennå? Du, jeg har sett den to ganger før jeg kjeder meg. Men Tom, ser du på anime? Hæ? Ser du på anime, Tom? Nei, gjør noe. Du på High School Dexter. Så hvordan vet du hva High School Dexter er her? Hæ? Han skulle til XT, vennen i en klasse vi viste til. Ja! Det er sant, faktisk. Han bare, du må se på intern den dumme. Og jeg tror det ender med den, altså hvis han er så på intern. Og da tykker jeg bare, oh shit. Skolens favoritt, den er boken i Bibo her. Tom, hør nå her, ærlig. Jeg vil faktisk høre på deg snakke nå, men fy faen, jeg drakk for mye vann. Som dritig vann. Og pikken min holdt på å eksplodere, faen! Gå på do! Ja, og jeg bæsjer, fy faen! Mamma, du tar meg ikke headsetet, jeg lover deg! Forrige gang! Jeg gjør det! Forrige gang pisset du mens jeg spilte GTA. Andre gang, bare... Hold kjeft. Ok. Jeg driter nå. Fuck off, nei! Låt meg. Ok. Hva faen? Jeg har ikke ord. Du måtte bare... No. Hvor er det faen, Bjarne?
Åh, faen, bæsj, og dritt er så jævlig digg. Ærlig. I have osteoporosis. Please, ikke noe med kreft. Altså, jeg, man tror jeg, men altså, jeg fan, nå er jeg fan redd for å gå på toalettet, for jeg vet at moren min er klart med belte, fy faen. Hæ? Jeg hører ingenting hva du sa nå. Altså, jeg er redd for å gå ut på toalettet, fordi moren min har klart belte sitt, hun har klart belte meg, det hun har klart belte meg. Belte gjør for seg moren i det. Nei, hæ? Hæ? Ja, gutta, la oss se noe annet da, som, faen, nei. Jeg må kaste opp. Kaste opp, ja. Jaha. Det er faen. Har du kommet hjem med? Kom igjen, du gjennom det! Hjem! Tom, hold kjeft, hold kjeft. Tom, hold kjeft, ærlig, hør nå, bare hør nå. Faen, denne. Jeg dritt så mye, fy faen. Jeg bryr meg ikke om hvor mye du har drittet på deg. Ok, la oss se. Men jeg mener, hvis du er på do og runke, fy faen. Nei, herregud, det er så ille. Matteo, hør nå, pikken min går ikke engang opp en liten centimeter opp engang. Ja, for du har sett på mye, du har sett på mye anime. Nei, det er fordi du og Tom er i det jævla gruppa her, jeg kunne ikke engang. Jeg snakker med dette som gir. Det er selvfølgelig litt umulig for meg å runke. Nei, du bare lukker øynene og så tenker på Tom. Du bare skru av lyden på headsetet, og så bare hører vi alt som skjer, vet du, vet du. Hva faen, hva med de jævla gays? Så kommer det. Åpner du litt vegger her? Ja! Matteo! Snusken! Snus... Det er et god fly. Det er Clash of Clans. Det er Clash of Clans. Jeg krasjede! Det er 2 sekunder. Åh, herre! Svarte! Ærlig, ja, faktisk. Nei. Åh, faen, jeg prøver bare å skjønne. Åh! Faen. Ok, hvem ser på High School BXD? Ingen. Tom, det er faen meg, jeg sverger. Det er faen meg, Tom. Tom, hør nå, Tom. Nei, Tom. Hæ? Even, gjør meg tjeneste. Ta den på pause, ok? Ta den på pause. Før du se på den. Lås rommet ditt. Ærlig, lås rommet ditt. Jeg kjønner ikke engang. Du vil takke meg hvis du låser rommet ditt. Nei, gå for å låse rommet ditt med en jævla gang. Lås rommet ditt. Jeg har ikke nøkkel til låsen, og du er hemmet. Vel, hent en stol eller en tau og bare gjør det. Hvorfor det? Du vil takke meg. Hvorfor har du experience med dette, liksom? Har du noe skjedd der? Nei, du må takke meg. Hei, jeg hører deg. Hva vel? Du, vi så på High School Dexter på skolen, liksom. Men hva? Det var sånn hele klassen så det? Nei, bare denne gjengen vi er med, liksom. Ah, ja, ok. Vi satt ut og fremme og så på nesten en halv episode, og det var køll. Nei! Faen! My kind of jam. Yeah! Hva faen var det du driver med?
Okej, okay, men först Nicky, kommer du att save hela videon? Jag har gjort det, jag har gjort.